En morgen var Nøtteliten så trett og varm at han bare ble stående midt i ørkenen. Kaptein Sortebil! Men ingen sortebil var å se. Ikke noe annet heller forresten. Nøtteliten hadde kommet til Taman Raset, det ødeste stedet i verden. Og det at det var det ødeste stedet i verden, betyr rett og slett at der fantes det rett og slett ingenting. Ikke et menneske, ikke et dyr, ikke et strå, ikke en stein engang. Bare en dvergkamel. En dvergkamel? Det hele er en misforståelse. Hva for noe? Det hele er en misforståelse. Hva da? At jeg er her. Åja. Ja. Hvordan da? Kaptein Sortebil. Hva? Hva med han? Hvor er han? Han var her for å grave ned en gullklokke, men så så han et stjerneskudd. Og hva så? Ja, og så skulle han jo ønske seg tre ting, da vet du. Og det er noe alle vet, at her i Taman Raset er det så øde at her får man oppfylt alle ønskene på en gang. Ja, det er en del av ødemarkstillegget det. Og hva ønsket Sortebil seg da? At han var et annet sted? Ja, men det var før det ble en misforståelse. For det første han ønsket seg var nemlig grøt med sukker og kamel. Sa han kamel? Ja, han sa kamel. For han visste ikke hvordan kanel staves. Og derfor kom jeg hit. Men Sortebil da? Hvor ble det han? Det vet jeg ikke. Jeg mener, hvor ønsket han seg? Først begynte han å spise grøt. Men da den ikke smakte kanel, heiv han sleiva og sa, «Faderull han deg, jeg vil heller til Sør-Amerika med en gang.» Og det var det andre ønsket det da, skjønner du. Og så ble han borte, uten at noe mer skjedde. Og du forstår, det er dette som er så dumt for meg, for jeg må være her helt til han eller noen andre kommer og ønsker seg det tredje ønsket. Da tror jeg vi kan hjelpe hverandre, dvergkamel, for jeg har et ønske å komme med. Forsiktig nå. Ingen nye misforståelser. Jeg er lei av å være en uønsket kamel på verdens mest øde sted. Nå vil jeg hjem til min forlovede, Kamelia-damen, ellers så får jeg på pokeren. 1, 2, 3, ønsk. Men ønsk det sakte, og stav det riktig. Jeg vil til Sør-Amerika.